Da er vi omsider klare til å starte opp. Så jeg skal finne pekeren min her et lite øyeblikk. Ja, som jeg sa til dere, så de andre ikke hørte, så er vi fortsatt dypt inne i teknologistakken i bitcoin. Og det er krevende nok. Jeg må jo konsentrere meg voldsomt før hver forelesning for å skjønne det, prøve å skjønne det sjøl. Håper jeg at det ikke er noen som stiller ekle spørsmål. For da Nei, jeg kan alt, selvsagt. Ja Som jeg òg sa, så kommer vi til å bruke denne uka på teknologi. Og så beveger vi oss mer over på økonomirelaterte ting. Og så ser jeg at videokanonen ikke er på her. Da må jeg ha hjelp av Torbjørn, teknisk ansvarlig. Jeg tror vi skal vi se om vi stopper opptaket lite grann til vi Da er vi straks i gang igjen. Bra. Ja. Jeg begynte å snakke om hvor langt vi var kommet med teknologi. Nei, vi fortsetter da ikke her, da. Ja, vi får vente litt, da. Satse på at han kommer her. Da har vi bildet. Flott. Får ikke du opp Skulle jo være der, men ja. Ja. Du får ikke opp noe bilde. Mykje rot i dag. Det er jo Nå da. Vi håper at det er Nå er det både lyd og bilde. OK. Først litt om Beklager rotet. Først litt om planen for semesteret. Det skulle du kanskje hatt første gangen, men bare litt seint en alder. Som jeg sa, teknologien først. Vi er nødt til å skjønne hva som foregår i bitcoin. I hvert fall på et overordna nivå, mer eller mindre. Uten å grave oss altfor dypt ned. Men litt ned må vi. Vi må åpne panseret. Se på de ulike ledningene og dingsene under der. Hva det er for noe. Vi skal ikke skru sund motoren helt. Det skal ikke vi. Vi skal identifisere de ulike delene. Det er jo vi godt i gang med. Og det er da fra vi starta opp i slutten av august til denne uka. Jeg talte opp 8 dobbelttimer, inklusiv den dobbelttimen som forsvant i den konferansen som jeg kommer tilbake til. Så begynner vi på bitcoin, kryptovaluta, med hovedvekt på valutadelen, altså økonomidelen av dette. Dette henger jo sammen, sant? Men da blir det mer økonomi.
Og kjente ting for de fleste av dere. Alle, kanskje. Og jeg har talt opp cirka, altså pluss minus 9 dobbelttimer. Sånn fint halvparten da på å forstå teknologien, resten på å forstå den økonomiske delen av dette. Så blir det en arbeidsoppgave, en obligatorisk arbeidsoppgave, som blir annonsert i slutten av måneden, uke 43-44. De får 2-3 uker. Det er ikke vanskelige ting her. Det er bare, ja, det er kjempelett, egentlig. Jeg vet ikke hva jeg skal spørre om, men det blir ikke vanskelig. Men de må levere inn denne til fristen for å få gå opp til eksamen. Akkurat der er vi strenge. Jeg sier vi, Torbjørn er strengere enn meg, men Torbjørn er nøye på det der, og jeg òg. Må levere arbeidsoppgaver til fristen, og hvis ikke gjør det, så er det kun sykmelding som blir godtatt som forklaring eller unnskyldning. Dette er ikke problemet helt, ikke sant? Men bare så dere er klar over det. Mandag 12. november. Det blir kjempeinteressant. Da skal vi finne ut hva er penger egentlig. Det kommer fem kjempeflinke folk fra selveste Oslo. Vi har hentet inn fem foredragsholdere. Økonomer, historikere, språkfolk, kryptoeksperter. Og det blir ca. fra klokka 10 til 2. Mandag 12. november på Sogndal Hotell. Så må Torbjørn og jeg finne ut hvordan vi skal få streame dette, men det må vi jo gjøre. Og så er eksamen tirsdag 27. november. Hjemmeeksamen. Ikke krav til fysisk oppmøte. Det var alt noen som var begynt å diskutere og kjøre sammen fra Oslo eller ned. Så det er viktig at de, for dere er ikke så nøye, men for de som er utenom her, så er det viktig at de vet at eksamen den kan de ta i ro og fri hjemme. Eller hva som helst da. Wise Flow heter visst verktøyet. Jeg kjenner ikke det. De gjør det sikkert. Ja. Ja, spørsmål. Hvor lang er eksamen, ja? Torbjørn, kanskje du har... Nei, jeg hører deg, men ikke resten. Ja, altså 4 timers eksamen. Tirsdag 27. Og så får vi se litt på altså, når den blir klar eller annonsert. Da får vi jo se på. Men da må svaret leveres inn. Jeg vet ikke om det er slik at det er... Ja, men det er ikke slik at du klokka og starta individuelt for... Nei. Det var sist jeg tok en online eksamen, så kunne jeg selv bestemme start på tidspunktet. Nei. Greit, alle startet på likt. Og så er det dagen i dag. Sist så begynte vi på Bitcoin white paper. Og vi kom så langt jeg rekna. De 9 første kapitlene gikk vi gjennom. Vi kommer til å repetere. Dette må inn med, om ikke tirsdag, så må det i hvert fall inn. Jeg tror det er lurt å ta dette flere ganger. Så vi går gjennom, ikke fullt så grundig da, vi går gjennom det som vi gjorde siste, og så tar vi resten av dokumentet, de 3 siste kapitlene. Så igjen da, white paper. Vi skal se på hva en bitcoin fullklient, eller fullnode, eller hva det er så mangt da. Fullstendig programvare. Hva innebærer det? Hvorfor er det viktig? Vi hadde vel en slags oppgave forrige gang, hadde ikke vi det?
Og litt trøbbel med å få lasta ned, og trøbbel med å få sett i gang denne beskjæringen av blokkjeden. Vi skal se på en video. Jeg vet ikke hvor mye av dette vi får si i dag og i morgen. Da. Vi skal se på en video igjen av Andreas Antonopoulos, som snakker om å separere penger og transportsystem, og hva det egentlig innebærer. 15-16 minutters Vi skal ikke se hele videoen, vi skal se første del av den, som er mest relevant for oss. Så skal jeg si litt om inntrykket fra konferansen jeg var på i Riga i forrige helg. Er det noen av dere som har sett videoen av honninggrevlingen? Hæ? Det høres jo så uskyldig ut. Jeg skal ikke vise den, for det er litt sterke scener. For det høres jo så uskyldig ut, men honninggrevling, det står på Wikipedia at det er naturens mest fryktløse dyr. Punktum. Det høres jo ikke like ut på navnet, da, men se på den videoen. Hjelpe seg. Han karen, han viker ikke unna noe. Tøffere enn toget. Det er lenka på bloggen min, men ja. Og det er jo det som gjør at det dyret vårt er knyttet til bitcoin og kryptovaluta. Med bitcoin spesielt, da. Altså denne her fryktløse. Skyr ingenting. Går i strupen på hva som helst. Ja, det er den nye valutaen. Vi er ferdige med dette grunnlagsdokumentet, så skal vi se nærmere på de viktigste teknologiske byggesteinene, altså det teknologiske grunnlaget for bitcoin, og for så vidt egentlig all kryptovaluta. Det er digitale signaturer, det er hash-funksjoner. Kan summeres opp i to ting. Og disse tingene må vi forstå. Forstå hvordan de fungerer. Ja, og litt inn på hvordan er adresse, altså det du kan kalle kontonummer da, i bitcoin-systemet. Hva er det for noe? De adressene som vi bruker. Hvordan blir de laga? Igjen uten å gå ned i alle detaljer, for det er masse detaljer her. Men iallfall ha en viss idé om hvordan de adressene kommer fram. Ja, så var tilbake til det dokumentet som etter hvert begynner å bli litt kjent for oss da. Den kan du òg få i en slik, litt slik bibelutgave. En svart liten sak, hvis de er interesserte. Så langt har ikke jeg gått, da. Jeg har papirversjonen, den vanlige. Det holder jo, da. Ja, 31. Dette vet jeg nå. Akkurat disse her dataene er ikke så viktige. Sant? Det som er viktig her, er jo selvsagt koblingen til finanskrisen og det som skjedde på den tiden. Det er jo det som er viktig her. Men vi skal jo selvsagt markere den der, da. Der skal vi. Ja, i den tiden så Bitcoin har vært i drift siden 3.1.2009, så har systemet hatt en oppetid på 99,99 og en del desimaler. Og da skal vi sjå. Ja, det er altså ca. 6 timer i løpet av de 10 åra. Er det mye eller lite? Det er ikke voldsomt mye, det er ikke det. Men klart at et slikt system er jo òg voldsomt sårbart for å ikke fungere. Tenker dere at verdens finanssystem ble totalblokkert i 6 timer? Det ville få ganske svære konsekvenser. Ja. Nei, det er ikke sammenhengende 6 timer. Men de timene knytter seg til et par spesifikke problemer. Jeg tror kanskje jeg kommer inn på dem nå.
Den første da var i 2010, da systemet var ganske nytt. Plutselig så var det noen som hadde klart å lage 185 milliarder nye bitcoin. Det er jo litt dumt, fordi en viktig del av dette systemet er den strengt avgrensa pengemengden. Det er på en måte hele nøkkelen i systemet. 21 millioner bitcoin. Bryter du den grensa, det er klart, da forsvinner troverdigheten, da forsvinner tilliten. Da går verdien mot null ganske fort. Så i august 2010 så ble det funnet en feil da. Da de så at det ble laga så mye nye bitcoin. Og om det var en, jeg tror ikke det var en bevisst feil. Det var et eller annet som gjorde at den kom til syne da. Da ble nettverket på en måte stoppa, gikk tilbake. Du fikk det som heter en hard fork, altså en hard forgreining. Jeg vet ikke hvor vi skal En forgreining av blokkjeden. Da blokkjeden må ta et nytt spor. Dette skal vi òg gå nøye inn på litt seinere. Altså, dette er et vanlig fenomen i kryptovaluta. Det er et vanlig fenomen i fri programvare, altså open source software. Dette med at du splitter programvaren i ulike retninger som stort sett da ikke blir kompatible. I kryptovaluta så betyr det at du lager en ny valuta. Og da kan du si hva ble egentlig gjort her, da? Du måtte rett og slett lage et nytt spor her, vekk ifra den der feilen. Du lager en ny bitcoin. Nå var det så få brukere her at dette var nesten ingen som la merke til det, men det var egentlig effekten her. Ny grein. Egentlig laga ny bitcoin, men han hadde jo med seg historien ifra starten da. I 2013 så ble systemet oppgradert i bunnen av systemet, eller bunnen. Altså en del av blokkjeden så ligger det en database, altså en ordinær database. De skifter database fra den som heter Berkeley DB til Level DB. Ulike grunner, sant? Men gikk fra én type database til en annen, og da skapte problem igjen. Fikk du en splitting i nettverket? Noen kjørte på den gamle databasen og tolka reglene annerledes enn de som da hadde oppgradert til den nye databasen. Husk at konsensus er helt sentralt i dette systemet. Og konsensus betyr at du må være enig om hva som skjer. Og enigheten den er basert på å tolke et sett av regler. Og hvis reglene du sitter med, er forskjellige, så kommer du til ulikt resultat. Og da får du en splitting igjen i nettverket. Så her òg måtte det inn med det som heter hard fork. Altså en bryter over i en ny retning, tvinger over på den nye versjonen med den nye databasen. De to tilfellene der er det som skapte de 6 timene med i uvirksom blokkjede, da. Men det er vanskelig å regne oppetid på et slikt system. Sant? Fordi det var slik som en kommenterte. Det er omtrent som å si at jernbanen den har 100% oppetid. Det er bare det at togene kommer av og til litt seint fram. Skinnene ligger der, sant? Så det er på en måte 100% oppetid. Litt slik her òg, for her er det Systemet rusler og går, sant? Men det kan hende at det ikke prosesserer noen transaksjoner. Er det da oppetid eller er det nietid? Litt slik, litt vanskelig å definere. Så dukker det opp en alvorlig feil nå i begynnelsen av september i år. Det er jo ganske spesielt, da. For nå har systemet vært i drift i snart 10 år. Og fortsatt finner de altså alvorlige feil i systemet. Dette var en feil som
kunne ha ført til inflasjon. Igjen er det her utfordrende her 21 millioners grensa. Og denne feilen den, kom som følge av en oppdatering som ble gjort i en tidligere versjon. Og slik er det i IT-verden. Du retter en feil, og så uten at du er klar over det, så har du laget kanskje ikke bare ett, men flere nye feil. Det er jo alltid en utfordring, alltid et stort problem. Tilfeldigheten ville det jo slik at han som da var hovedansvarlig for å introdusere den tingen i versjon 14.0, eller 0.14.0, han var jo på den her Honey Badger-konferansen i Riga. Så han fikk jo seg et spørsmål. Hva var det som hadde skjedd? Han var litt spak da, men det er også feil å legge ansvaret på en bestemt person, for her må det være et kvalitetssikringssystem. Det er mange som må gå gjennom koden og se stemmer dette? Det må testes, testes og igjen testes. Du må være så nær 100% sikker som du kan før dette blir sett ut i livet. Og her hadde ikke da, ja, et eller annet hadde sviktet da, tydeligvis. Så eneste han kunne si var at de hadde ikke lært om året. Det er ikke det de sier når de sier feil. Ja, vi har lært av dette, og vi skal gjøre det bedre i fremtiden. Det er vel det du kan si. Men det er både interessant og litt, jeg vet ikke om jeg skal si, litt skremmende også at slike feil kan dukke opp så lang tid etter. For husk at denne programvaren har vært utsett for det meste av angrep. I under 10 år så har denne vært bombardert med angrep. For den ligger der oppe, og det er en slags kjempe like, honningfeller. Det er en honeypot. Fordi gevinsten er enorm hvis du klarer å bryte gjennom systemet, hacker da. Men likevel så er det altså ikke feilfritt. Og det er nyttig påminnelse om at IT-system er aldri feilfrie. Og vi kan ikke gå ut ifra at et program er feilfritt. Vi bør gå ut ifra at et program har feil. Vi prøver så godt vi kan å begrense det, og begrense følgene når det er feil. Nå mener jeg jo at det, for det første skulle det ha noen tid at denne feilen ble utnyttet. Hvis den hadde vært utnyttet, så ville det ha vært oppdaget fort. Så de tror jo da at de kunne ha isolert et stygt forsøk, da, men likevel. Ja. Det ligger en oversikt over kjente feil og svakhet i systemet. Og noen feil ble jo introdusert av Satoshi Nakamoto. En del feil som programmerere vil kalle både slurvefeil og litt, jeg vet ikke om jeg sier grove feil, men i alle fall slurvefeil, så har vist seg voldsomt vanskelig å bli kvitt fordi de innarbeider nå i så mange system at hvis du nå prøver å rette det, så får du kanskje enda større problem. Så de har valgt å late de feil i være. En del kjente feil i Bitcoin-programvaren, som vi bare lever med. Ja, tilbake til dokumentet vårt. Så langt kom jeg sist, etter da jeg kunne finne ut. Står at med de tre siste der. Vi må gå litt fort da, men vi må nett gå og repetere de første igjen. Introduksjonen, grei nok, da har vi sagt så mye om finanskrisen og behovet for enklere, mer effektiv betalingssystem. Særlig med tanke på nettet, det er alt for tungvint i dag. Det er sårbart, ja. Transaksjoner, altså betalinger, er jo helt sentralt her. Definisjonen av en elektronisk mynt, altså en bitcoin, er viktig å merke seg. Og det er denne her med IKEA og signaturer. IKEA og digitale signaturer. Den er viktig. Dette finner du jo i dokumentet. Denne figuren finner du også i dokumentet. Den er jo litt
Ja, bruker litt tid på å skjønne denne her. Jeg tror kanskje det kan være lurt å forklare det på litt flere måter. Fordi akkurat dette er jo en slags fortetta framstilling av det som skjer i en bitcoin-transaksjon. Her er en litt annen framstilling, men her er det blokken. Husk, dette forklarer en transaksjon. Altså en betaling, en melding som jeg sender ut i nettverket om at jeg betaler en bitcoin til deg, f.eks. Det er jo da en transaksjon. Knyttet til neste transaksjon, eller neste mottaker. Overføre til neste igjen. Altså, denne overføringen av eierskap er jo da transaksjonen. For bitcoin, husk da. Bitcoin, de er på blokkjeden, og de ligger der. De oppstår i det øyeblikket en ny blokk blir lagt til blokkjeden. Da blir nye bitcoin laga. Ut av ingenting. 12,5 nye bitcoin per i dag. Hvert tiende minutt. Det er på en måte alle bitcoin i bitcoin-systemet kan spores tilbake til ei bestemt blokk da de ble danna første gangen. Og det er den første transaksjonen i blokka. Altså blokka kan ha ifra én, da. Må være minst én transaksjon. Og den heter Coinbase, den transaksjonen. Første transaksjonen i blokka der 12,5 bitcoin blir gitt til skaperen av blokka. Det er Coinbase-transaksjonen. Alle blokker har én Coinbase-transaksjon. Trenger ikke ha noe mer, men har alltid én Coinbase-transaksjon. Så kan han ha opptil flere tusen, par tusen andre transaksjoner. Kan ha, kan ikke ha. Men alle bitcoin kan spores tilbake til en Coinbase-transaksjon. Det er der de oppstår. Omtrent så alle våre fysiske penger kan spores tilbake til at de ble laget av Norges Bank en eller annen gang. Norges Bank vil sikkert vite det ut ifra et serienummer og slike ting. Ja, samme måte her. Kan spores tilbake. Og det er i sammenhengende kjeder. Fordi etter hvert som den bitcoin skifter hender, så å si, så lager den en lenke ifra forrige eier til neste eier til neste eier igjen. Og de lenkene kan du bruke til å spore deg tilbake til opphavstidspunktet. Og her ser vi blokken. Blokken har et såkalt HV, blockheader. Så da er egentlig metadata om det som befinner seg i blokken. Og så har den knytta til seg én, eller egentlig null, eller opptil et par tusen, kanskje, transaksjoner. Det er grensa på hvor mange transaksjoner. Det er en grense på størrelse, som vi òg skal komme litt tilbake til. Ei blokk kan ikke være større enn en viss størrelse i bitcoin. Og blokkene er òg hekta sammen ved at det blir gjort et avtrykk, det som heter en digital hash. Og den blokka, inkludert her. Samme skjer her. Over i neste. Og i og med at du har et avtrykk av forrige blokk her, så sikrer deg ikke helt mot endringer, men du sikrer deg på den måten at det er lett å se om noen har prøvd å endre transaksjoner eller andre ting her. Da vil med en gang slå ut i avtrykket på blokka, som vil bli et helt annet. I løpet av disse timene eller det i morgen, så skal vi se litt på hash-funksjoner, altså eksperimentere litt sjøl og se hva egenskaper de har. Hva som gjør at de er så
godt egnet til å verifisere endringer. Sjekke om ting har blitt endret, eller om ting er slik som originalen. Så det er noe som heter Merkle Root her. Vi skal komme litt inn på det senere, men det er egentlig et avtrykk av alle transaksjonene som ligger under. Du ikke trenger å ha med dem i blokken. Når de laster ned inn i Bitcoin-lommebok på mobilen, så laster de bare ned blokk HV. Og det er egentlig nok for å gjøre den jobben som lommeboken skal gjøre. Og da har du egentlig bare et avtrykk her, og alle transaksjonene ligger under. Dette var en annen måte å vise sammenheng mellom blokket på. Hekta sammen med fingeravtrykk. Hash pointers heter det på computer, dataspråket. Og det er slik vi lenker oss frem og tilbake i blokket og i transaksjoner. For de som er avhengig av å programmere mot i blokkkjeden. Vi skal også se på ja, det finnes mange tjenester som viser blokkkjeden i samtid. Og en av dem er heter TradeBlock. Vi kan ta et kjapt Bitcoin viser det flere, både Bitcoin og Ethereum, men vi skal se på vi kan se på Bitcoin her i samtidig. Dette er et bilde inn i blockchain. Bitcoin blockchain. Visualisert da. Dette er blokket. Vi ser firkantet av den her. Dette sier vel noe om antall transaksjoner og verdien av de. Her ser de hvor mange transaksjoner er det som ligger og venter. Som ikke er behandlet enda, men som ligger i det som heter mempool, altså i et slags mødlelager da, så venter på å bli behandlet, venter på å komme med i neste blokk. Og i blikket er det litt mindre enn 5.500 transaksjoner. Og hvis vi teker pekeren over på en av blokken, så ser de at det kommer opp en del data om den enkelte blokken. Siste blokken, blokknummeret, 543.984, det står det, ja. Det er jo da et tal som går ifra 3. januar 2009. Dette er blokknummer 543.904, siden Genesis, starten på Bitcoin. Datoen, hvem er det som har funnet den blokken, og da får belønning. Det er en gravepool som heter Slush. Det finnes ikke, skal vi si at det er slik gravelaug, hva kaller det laug på norsk? Der individuelle, de som har bitcoin-graveutstyr, samler seg i større sammenslutninger, pool, laug. Og gjøre på den måten at alt som da lauget får inn av inntekter, da blir delt ut etter den reknekraften du bidrar med. Jeg har en liten tasse stående på datarom her. Rekna på harde livet, stakkar. Han har gjort det i 2 år nå, tror jeg. Og den er meldt inn i slush. Så bra for meg da. For nå får jeg min vettelige del kanskje 2-3 kroner av det der. Fordi det er da den delen jeg bidrar med inn i den lauget, så å si.
Videre. Antall transaksjoner. Her ser dere 2046 transaksjoner. Her ser de hvor mye som er betalt i gebyr. 0,11 bitcoin. 5-6000 kroner. Så òg blir delt mellom deltakerne i denne miningpoolen. Gravelauget. Størrelse opp mot 1 megabyte. 1 megabyte er egentlig grensa på bitcoin-blokket, og det er ikke helt sant da heller, men da skal vi, ja, vi kan, for nå kan vi si at det er 1 megabyte. Gjennomsnittlig gebyr per, det er per byte her da, det er antall satoshi per byte. Ja. Og her ser de av og til vet ikke helt hvem som har funnet blokk i. Enten at de ikke vil annonsere navnet sitt, eller ja. Og antall transaksjoner, verdier, slik det, det varierer. Her skal da bitcoin-transaksjonene som kommer inn til nettverket, kommer rulla over her da, som står fast akkurat nå. Men ja, slik kan en kose seg hvis en vil. Ja, jeg hadde en annen. Ja. Se om jeg får opp min første i gang med slik. Det finnes mange. Det er mye artig tidtrøyte på i dette systemet her. Hvis du kjeder deg, så kan du jo gå inn og hører du noe lyd? Vakkert. Det er lyden og penger. Tonehøgden er jo da stilt etter verdien på transaksjonen. Høy frekvens, liten sum, lave, stor. Og boblen ser jo også ut ifra størrelsen på transaksjonen. Og hver gang det kommer en ny blokk, så er det litt boom i sfære. Det er jo kort 10 minutter, det er ikke, jeg tror ikke vi skal vente på det da, men det er jo flott. Vi skal gjøre et slik online forsøk, det er jo alltid risikabelt. Da, sant? Men de åpner for donasjoner her da. Nå prøver jeg å donere litt til denne tjenesten. Vi må se om vi får. Hva skulle det vise? Hvis den går gjennom. Jeg gjorde det siste. Ja. Donation. Ah, tøft. Det er alltid kjekt når det virker. Ja. Vi rekker litt i før vi tar pause. Det var den. Tidsstempling. Viktig å ordne transaksjonene kronologisk. Vi vet hva som kommer først. Hva som kommer før og etter. Ekstremt viktig. Ja. Eksempelet her var jo den første blokken, sant? Der det var hardkodet inn en titel fra der avisa, The Times. Proof of work, arbeidsinnsatsen, gravingen. Det,
Jeg har jo sagt før, dette er jo det som vanligvis er vanskeligst å forstå. Hvordan, både poenget med det, sant? Men òg hvordan dette her da henger sammen med resten av systemet. Hvorfor er det nødvendig? Sant? Og ser de på diskusjonen som fortsatt raser om redusert elavgift i bitcoin-graving, så ser de jo da ser de òg mye misforståelse og rett og slett folk som ikke forstår i det hele tatt hva dette går ut på. For all del, du kan være sterkt skeptisk til å bruke energi på dette. Det må være fullt lov. Du kan òg si at det ikke skal være redusert elavgift for å bruke energi på dette. Men det er kanskje vanskelig å plukke ut ei tjeneste, ei digital tjeneste, i et hav av unyttige digitale tjenester. Kattevideoer på YouTube, skal de ha redusert elavgift? Det blir litt vanskelig å vi skal ikke ta den diskusjonen nå, da. Men det går mye strøm til sikkerheten i bitcoin-nettverket. Men det er sikkerhet det dreier seg om, dette her. Det er dette som gjør at bitcoin er sikkert. Det er den enorme regnekraften som må mønstres her hvis du har ambisjoner om å prøve å lure nettverket. Da må du i praksis ha mer enn halvparten av regnekraften. Det er enorm energimengde det er snakk om per i dag. Enorme. Nettverket. Vi kommer òg inn på dette når vi skal se på fullnode. Hva er det de gjør i dette her? Insentiv. Tett kobla her til spillteori, som vi har så vidt vært inne på. Her er det en avveining. De som da har muligheter da, til å angripe nettverket, skal de bruke det til å hente belønning, eller skal de bruke det til å svindle nettverket? De må da ta en avveining. Hva vil de tjene mest på? Det klassiske eksempelet i spillteori er jo det her enkle fangens dilemma, som de sikkert har vært borti, vet ikke jeg. Sant? Hvordan skal du optimalisere for din egen del, sant? Skal du holde kjeft, eller skal du angi kameraten din? Altså, hvis begge forstår spillteori så gjør de jo dette. Hvis begge er innforstått med det. Og lite på hverandre, ikke minst. Tillit er jo helt sentralt her, sant? Kan du stole på at kameraten din gjør det samme som deg? Du kjenner han jo bra, da. Hvis ikke, så tenker han nei, jeg angir han. Men så kan du risikere at begge to da blir hekta for en lang tid. Men som Torbjørn sier, her er tillit vesentlig. Det er jo psykologi, det her. Du må prøve å sette deg inn i enten motstanderen eller medspilleren sin tanker. Hvordan vil han eller hun vurdere dette? Og så må du ut ifra det, og så må du se hvordan kommer du da ut, hvordan kommer begge ut? Og hvis begge kommer bedre ut med å ha en felles strategi her, så er sannsynligvis det det beste. Greit, da tar vi en pause før vi går videre. Bare stoppe opptaket her, jeg. Ja, skal vi starte på at spillteori, fangens dilemma. Det er jo interessant her at dette er jo klart
det beste utfallet for begge. Men dette er heller ikke det dårligste utfallet. Det dårligste er jo hvis én er på en måte ærlig, og én lyver. Én sviker den andre. Da har du egentlig den dårligste situasjonen her. Ja, spillteori er viktig i bitcoin og i kryptovaluta. Hele tiden avveining. Skal du følge reglene, ta belønningen, eller vil du tjene mer på å gjøre noe som bryter reglene, hvis du har mulighet til det? For du kan ikke stole på at alle aktørene her er ærlige. Det er jo hele grunnlaget for denne teknologien, er at du kan ikke stole på noen. Men du kan stole på et flertall av de som deltar her. Spart diskplass. Ja, vi prøvde jo dette med å laste ned full klient og kutte vekk transaksjonene. Det var litt varierende hvorvidt vi klarte det. Men det går altså an å gjøre det. Så har vi det som heter forenklet verifikasjon. Simplified payment verification. Det er altså i mobil klient, egentlig. Selv om teoretisk så kunne du kanskje kjørt inn full klient på mobilen. Dagens lagrings... Altså... 256 giga minne, er det helt umulig på en mobil? Nei, det er ikke det. Men det er ikke vanlig, og du ville ikke gjort det, sant? Men i teorien kunne du gjort det, sant? Men alle mobillommebøker, de bruker den forenklet. Og da så de at da kutter du ut alle transaksjoner. Du laster bare inn blokk HV. Men da blir du også sårbar, fordi du har ikke komplett historie med deg. Og du må spørre en full klient om oppdatering på blokkjeda. Hvilken blokkjede er den lengste nå? Du kan risikere at du bruker feil versjon hvis det er en forgreining av blokkjeda. Så du gjør deg avhengig av full klient når du bruker mobil lommebok. Det siste vi gikk gjennom sist, det var kombinering og splitting av verdier, som er ganske viktig. I bitcoin-transaksjonen, den kommer alltid ifra en eller annen plass, bortsett fra den første Coinbase-transaksjonen, den kommer ut av ingenting og blir tilegnet i adressa til den som har funnet blokket. Den har helt spesielle regler for akkurat den transaksjonen. Alle andre, de har en tidligere transaksjon som input, og så går de videre til neste mann, neste person. En eller flere transaksjoner inn, en eller flere ut. Vi så på et eksempel her der Kari skulle overføre 0,7 bitcoin til Ola. Og hun hadde da to tidligere transaksjoner. Hun har fått 0,5 i en transaksjon. Så har hun fått 0,6 i en annen. For å betale 0,7, eller overføre 0,7, så må hun kombinere de to. Og det er heller ikke slik i bitcoin at du kan bare ta 0,5. Du kan ta den der, og så tar du bare 0,2 av den der. Det går ikke. Akkurat så fysiske penger. Du må bruke hele seddelen, og så får du få tilbake vekslepeng. Akkurat det samme i bitcoin. Du må kombinere transaksjoner til du har akkurat nok, eller du må minst den summen du skal overføre. Minst den summen. Så regel så treffer ikke du akkurat, så regel må du gjøre litt mer inn enn det som du skal betale. På dette tilfellet så blir 0,3 bitcoin returnert til Kari.
Og så mangler det da 0,1 bitcoin her. Og de går til graverne som gebyr. Og da sa han vel òg sist at gebyret blir ikke spesifisert. Det er ikke noe felt som heter gebyr i bitcoin. Gebyr er definert som differansen mellom inn og ut. Så det som måtte bli igjen her, det går til graverne. Lommebøkene håndterer det der. Hvis du koder dette sjøl, så må du være oppmerksom. Da kan du gjøre en del feil. Og så er dette begrepet ubrukte transaksjoner i bitcoin forkorta UTXO. Anspent transaction output. Det er helt sentralt. Det er en database med alle ubrukte transaksjoner. I øyeblikket så er den på rundt 50 millioner i bitcoin-systemet. Husk at bitcoin kan her splittes. Du kan ha 0,5 bitcoin som blir splitta i 0,25 og 0,25 eller 0,25, 0,20, 0,05. Men de kan òg kombineres. Slik at det er ikke hele tiden en splitting av verdier, men det er òg kombinering av verdier. Slik at det er ikke gitt at den vil vokse voldsomt framover. Det er litt avhengig av hvordan verdier blir kombinert her. For kombineringen er både splitting og det blir slått sammen. Men i øyeblikket rundt 50 millioner. Størrelsen på den er viktig fordi den databasen, den må ligge i minnet på maskinen. Ellers ville dette ha gått forferdelig tregt. Blokkjeden kan lagre på disken, for det er ikke så ofte du trenger å gå gjennom den. Men de ubrukte transaksjonene, de må sjekkes hver gang det kommer en ny transaksjon. Så må du sjekke er den i en del av UTXO-settet. Det er viktig at slike sjekker går kjapt. Hele blokkjeden i bitcoin er på rundt 215 gigabyte. I Ethereum er blokkjeden nå over 1 terabyte til sammenligning. Det har litt betydning for desentraliseringen av systemet. Og så er denne her databasen da, med ubrukte transaksjoner. Rundt 50 millioner. Den tar ca. 3 gigabyte per i dag. Og 3 gigabyte går så å si bra, da. På en PC. Det går også. Sånn at du har i hvert fall 8 GB i dag, vanligvis. Begynner etter hvert å få 16 òg, ikke sant? På nye PC-er. Iallfall så regna Satoshi med, både når det gjaldt diskplass og minne, så regna han eller hun med at utviklingen ville gå slik som tidligere, altså Moores lov. Fordobling av kapasiteten ca. hver 18. måned. Og med den veksten i bitcoin-brukere han hun så for seg, rekna han med at dette ville vokse greit. Og så langt så har det jo holdt stikk, da. Utstyret i dag håndterer den veksten som bitcoin har hatt. Det er stort sett ikke noe problem å kjøre dette på en vanlig PC. Kanskje begynner det å bli litt lite diskplass, da. Men da, igjen da, så har du mekanismer der du kan kutte ut en del av informasjonen. Egentlig uten å gjøre systemet mindre sikkert. Slik at det er ikke noe stort problem. Det sentrale er i grunnen denne her. Den må få plass i minnet. Og det òg ser ut til å gå greit enn så lenge. Det var den databasen vi snakka om. Skapte problem når han ble innført. Et annet navn på UTXO, det er jo Change State Database. Altså
tilstanden til blokkjeda akkurat nå? Ja, så det jo mange som har... Blokkjeda ligger jo åpen for alle. Du kan gå inn og kikke på den. Alle kan gjøre det. Og det er mange som har analysert den opp og ned og bak og frem og funnet ut en del interessante ting. For eksempel så de fleste transaksjoner har bare én utverdi, én output. Men det finnes jo noen få transaksjoner som har enormt mange utverdier av en eller annen grunn. Det største så langt er 3500. I en transaksjon som da blir splittet i 3500. Hva slags situasjoner kan da, kan jeg tenke deg, kan noen situasjoner da kunne forekomme i? Hvis jeg tenker deg dette her gravelauget, dette her mining pool, sant? For 12,5 nye bitcoin, så er det en viktig regel i bitcoin. En Coinbase-transaksjon kan ikke brukes før etter 100 blokker. Og det er en sikkerhetsmekanisme. Fordi det hender jo at, vi var inne på, det hender jo at to uavhengige aktører finner en blokk på samme tid. Begge er gyldige. Det er ikke det å si at den ene er rett og den andre er feil. Begge er tilfredsstille krav i. Det blir fortsatt å bygge på begge de to. Og du får en splitting i nettverket. Dette skjer nesten på daglig basis. Men det blir sjelden mer enn én, to, i noen få tilfeller tre nye blokker på en slik grein, før det blir klart at den lengste greina er den som er den rette, altså den som har mest reknekraft bak seg. Og da blir alle transaksjoner i den sidegreina oppheva. Tilbake til denne her mempool. Coinbase-transaksjonen blir selvsagt ugyldig. Så den som trodde han hadde fått 12,5 nye bitcoin, blir jo litt skuffet da. Hvis det var slik at de kunne brukt den transaksjonen med en gang, hadde du selvsagt gjort det. Så det må være en sperre. Og den er lagt, den er jo, det er en sikkerhetsmargin som er ganske bra der da. 100 blokker må det være før du kan få brukt den. Men la oss tenke oss nå at det har gått 100 blokker, og denne her slushpool som vi så i stad, de har fått 12,5 nye bitcoin. De skal dele det ut på noen tusen gravere. Da kunne du tenkt deg at det var en transaksjon som resulterte i 3500 utbetalinger. Bare for å ta et eksempel da. Det går an å tenke seg at du får splitte en transaksjon i så mange små. Dette var bare en av så mange artikler som har sett på blokkjeden. Den artikkelen som jeg nevnte der, den har vi gjerne sett på hva slags type betaling i bitcoin er det som dominerer. Vi har to hovedtyper betalingsmåter i bitcoin. Det ene, og mest vanlige, den heter pay to public key hash. Når jeg sender inn donasjon i sted, så var det ved hjelp av den metoden der. Da betaler du til i offentlige nøkkeladresser, public key. Den andre måten å betale på er at du betaler rett og slett til et program. Pay to script hash. Og her ser de cirka fordelingen av de to. Så er det noe som blir kallet støv i bitcoin, og for så vidt kryptoverden. Støv, ja, støv er bittesmå ting. Og støv i bitcoin-sammenheng så er det verdier som er, ja, der gebyret for å bruke dem er mer enn en tredjedel av verdien. Altså, du vil bruke mer enn en tredjedel av den verdien bare for å få brukt
den transaksjonen. Da blir det regna som støv. Og så mange som halvparten av alle de transaksjonene som ligger i den der store databasen av ubrukte transaksjoner, så mange som halvparten av de er støv. Og likevel utgjør de bare 0,01-0,02 % av verdien. Du kan se at det ligger massevis av bitte små transaksjoner her og tar opp en god del plass i systemet. Du kan jo lure på om ikke det hadde vært lurt å gjort en opprydning her. Støvtorking, rett og slett. Altså, hvis du kunne ha fått slike sammen, fjerna det. Du kan ikke slå sammen disse her, for det er jo ulike eiere, sant? Men nesten som en slik diskfragmentering, sant? Du får massevis av småbiter som ligger strødd rundt, og du skulle egentlig ha rydda opp i systemet. Så dette er jo et, om det er et stort problem, vet jeg ikke, men det tar jo altfor stor plass, da, de bitte små transaksjonene. Da er vi kommet fram til det som er nytt i dag. Jeg har brukt mye tid på dette her, men jeg innbiller meg iallfall at det er nødvendig for å få en forståelse av teknologien her. Men kapittel 10 i dokumentet, det handler om personvern. Privacy. Ja, i vanlig banktjeneste så er jo det løst på den måten her at du setter egentlig opp en vei her mellom folk flest, altså the public, og det som skjer bak her. Identitet og transaksjoner. Tiltro tredjepart, motparter. Altså, folk flest får ikke innsyn i dette. Du kan jo se, jeg kan se kontoen min, du kan se din. Jeg kan jo ikke se kontoopplysninger av deg, og vice versa. Så det er måten personvernet blir ivaretatt på i tradisjonell bankfinans. Men i bitcoin-nettverket, for at det skal fungere, så må alle vite alt. Det er jo litt av, ja, litt av det er mye av kontrollen som ligger i systemet. Alle må vite om alt. Så da må du snu om på den sikkerhetsmodellen og innsynsmodellen. Og måten personvernet i bitcoin blir ivaretatt på, er at du bryter koblingen mellom offentlig nøkkel, som du kan kalle bitcoin-kontonummer, og identiteten. Når jeg nå sender inn donasjon til dette systemet i stad, så ser hele verden ser den transaksjonen. Kommer fra en adresse. Hvor mange bitcoins er sendt til den adressa. Alt er synlig. Alt er åpent. Det nettverket ikke, eller det folk og rundt omkring ikke kan se, i hvert fall ikke uten videre, det er hvem er det som eier den bitcoin-adressa som har sendt bitcoin? Hvem er det som eier den som mottar bitcoin? Det kan ikke du se uten videre. Det er ingen kobling mellom identitet og kontonummer. Eller når jeg sier ingen, så er ikke det helt rett heller. Koblingen her er egentlig IP-nummeret. Altså IP-nummeret til datamaskinen som du har brukt. Den kan avsløre deg. Og ofte er det den som blir brukt når de skal nøste opp i kriminelle saker. Da er det å koble IP-nummeret til en bitcoin-adresse. Men det er ikke lett å gjøre det uten videre. I bitcoin så kan vi jo sette strek over tredjepart og motpart. Og vi står igjen med identiteter, transaksjoner og offentligheten. Og da er sikkerhetsveggen flytta over her, mellom identitet og transaksjon. Vi kobler fra de to. Da kan transaksjonene være offentlige. Alt kan være synlig.
Det gjør jo òg at det er visse problemer her med kundeidentifikasjon. Det som heter KYC på engelsk, Know Your Customer, så er jo da etter hvert et strengt krav i de fleste system og tilfeller. Det kommer jo òg i kryptovaluta og kryptoverden mer og mer. Du skal måtte identifisere deg. Men det vil jo være på typiske vekslingstjenester og den type. Du vil aldri få en kobling her med at du får knytt identiteten din til transaksjonen. Altså, du kan gjøre det, da heter ikke det bitcoin iallfall. For akkurat den veggen der, den er helt grunnleggende, den må være der. Og så har du jo en måte å forsterke personvernet på i bitcoin, eller beskytte identiteten din. Det er jo at du kan lage nye nøkler for hver betaling. Du trenger ikke bruke den samme nøkkelen, og du bør ikke gjøre det. Hvis du er opptatt av personvern, så bør du ikke bruke samme nøkkel ved flere betalinger. Skifte nøkkel. Og de fleste lommebøker håndterer dette automatisk. De velger en ny nøkkel hver gang. Du trenger ikke tenke på det. Kalkuleringer, det er jo tittelen på overskriften på kapittelet. Men det handler jo om sannsynligheten for angrep på systemet. Og den vanskegraden som øker eksponentielt jo lenger bak du tenker å angripe og gjøre om transaksjoner. For hver ny blokk som blir lagt til i bitcoin-systemet, og det gjelder jo alle kryptovaluta, iallfall alle som er basert på blokkjedeteknologi, så vil systemet bli sikrere og sikrere. Fordi det krever mer og mer å gå tilbake og endre. I bitcoin er det regna at etter 5 eller 6 nye blokker, så er det i praksis umulig å gjøre om på en transaksjon. Da kan du være helt sikker på at betalingen ikke blir gjort om. Det er jo mottakeren som vil være interessert i å sjekke dette, ikke den som betaler. Fordi de som angriper her, de må jo jobbe på to fronter. Sant? Først må de gå tilbake og gjøre om på en transaksjon i tidligere blokk. Da må de gjøre om at alt reknearbeidet fra den blokka og fram til den siste blokka. Men samtidig så driver jo nettverket og prøver å løse oppgaver til neste blokk igjen. Og da må vedkommende òg delta. Så det blir jo et helsikes masse jobb, da. Skulle både gå tilbake og endre og regne seg fram til siste blokk og delta i racet om ny blokk. Og hvis du ikke klarer det, så taper du bare. For det første så vil det være synlig. Og du vil jo da tape alt. Det blir bare gjort om. Eller den lengste blokken er den rette. Og da, ut ifra det, så du må her ha mer enn 50% av regnekraften i systemet skal du klare å manipulere, altså gjøre om tidligere transaksjoner. Det er sikkert det er nok heller, men du må i hvert fall ha halvparten, da. Og så er spørsmålet, hvis du da har mer enn halvparten av regnekraften, og du ikke er av den ærlige typen, hva kan du da gjøre med systemet? Det første det du kan gjøre, er at du kan bruke om att dine egne bitcoin. Altså den såkalte dobbeltbruken, eller double spending. Det er i grunnen det viktigste her. Da kan du åpne opp hvis du får kontroll over mer enn halvparten. Du kan ikke ta andre sine bitcoin. Det er viktig. Mange som òg misforstår det der.
Fordi om noen her plutselig har fått mer enn halvparten av regnekraften i systemet, så kan ikke de ta fra andre sine bitcoin. Du kan kun manipulere dine egne bitcoin. Du kan bruke dine egne bitcoin flere ganger. En annen ting er jo at hvis dette ble oppdaget og så at noen prøvde å gjøre dette, så vil jo verdien på bitcoin gå kraftig ned og gjerne helt i null. Og da er vi tilbake til denne her spillteorien og fangens dilemma. Hva skal du satse på her? Hvis du har mer enn halvparten av regnekraften i nettverket, så har du også mer enn 50% sjanse til å finne nye blokker. Du har mer enn 50% sjanse for å få belønningen for hver ny blokk. Skal du da heller ta den belønningen og så droppe denne her dobbeltspending, dobbeltbruken, og risikere å kjøre verdien i null? Sannsynligvis sitter du alltid med mer ved å være ærlig enn å prøve å lure systemet. Det var noen år siden så var det en slik mining pool, altså hvis jeg graver laug, om du vil, så hadde mer enn 50% av regnekraften. Og da var det jo litt så kritisk. Det er jo ikke bra da, for da er du i en situasjon der at de som da kontrollerte denne mining poolen, det kunne jo tenkes å begynne å fikle med systemet. Det som skjedde var at de løste seg opp frivillig. Altså de splittet seg selv i to eller tre, jeg vet ikke hvor mange, men i alle fall så delte de den mining poolen, slik at de kom under 50%. For å ikke så mistanke om at her kom til å skje noe uregelmessig. Ja, så var vi jo også inne på, hva hvis du da først så satt, teker ut, sier at du er Einar Aastad, ikke nå, men før han gikk konkurs, hadde en god del midler, og så satser du kanskje 1 milliard på at bitcoin-kursen kom til å stupe. Først gjorde du det, og så i det skjulte så bygde du deg opp med reknekraft i bitcoin-nettverket, slik at du fikk mer enn 50%. Og så begynte du å fikle med blokkjeden. Kursen stupe. Du har satsa alt nesten på at kursen skal stupe. Sitter du med en bra gevinst. Den situasjonen er jo litt ekkel da. Fordi den er ikke helt utenkelig. For det første så er det åpnet for ja, opsjonshandel. De vet hva opsjonshandel er. Det er jo egentlig bare veddemål om fremtiden. Du kan vedde på om kursen går opp eller ned. Long, short, altså opsjoner. Da kan du gjøre i bitcoin. Helt lovlig. Det er et par børser som åpner for den type handel. Da kan du sette inn et veddemål. Vedde 20 000 på at kursen går opp eller ned. Og vedde på at kursen går opp, kan du egentlig like godt kjøpe bitcoin da. Men hvis du har en short posisjon da, betyr det jo egentlig at du selger før du kjøper. Og får da den differensen med eventuelle gebyr. Nå er det ganske strenge grenser da, for hvor mye du kan satse. Slik at per i dag så har ikke du noen mulighet til å du har ikke noen mulighet til å være Einar Aastad, altså. Det er ikke dette, du har de maksposisjonene her, de er ganske små. Slik at du skal unngå. I så liten økonomi så ville det jo vært katastrofalt om du kunne gått inn med kjempesummer her og vedda. Ja, det er rett. Altså
Du eksponerer deg ikke i bitcoin. Sant? Du kjøper eller selger ikke bitcoin. Du setter penger, sant? Og så har du en avtale med børsen, et veddemål, da. Men du er ikke inne i, egentlig i bitcoin-handel. Og det er vel heller ikke børsen. Du må bare garantere for det beløpet du da satser. Du kan si at det er kanskje litt det samme som med den energihandelen, så, uten at jeg kjenner detaljene i Einar Aas sin. Men han satt jo ikke med lommene fulle av energi. Sant? Han var jo bare en ren spekulasjon, en ren avtale. Og han stilte visst mye midler til sikkerhet. Det var ikke nok, tydeligvis. Da. Men, og det som nå er masse diskutert i særlig bitcoin, det er jo det som heter fond som blir handla over børsen. Exchange Traded Fund, ETF. Du kjenner det kanskje fra økonomiundervisningen. Jeg vet ikke hvor jeg har vært borti. Men iallfall er det du kjøper, si aksjefond, da. Hvis jeg kjøper deler av et aksjefond, så er jo de underliggende verdiene det er jo basert på andeler i voldsomt mange selskap. Men det betyr ikke at jeg eier én aksje i Hydro, én i DNB og haug andre. Jeg eier egentlig ingen aksjer. Jeg eier en andel av aksjefondet. Og slik blir det òg med de hvis slike fond blir godtatt. Så langt så har myndighetene sagt nei til alle forslagene. Det er ingen slike fond som er godkjente. Mange som har søkt, mange, eller alle, har fått avslag. Eller, det vil si, de har ikke fått blankt avslag. De siste som søkte, har fått en slags utsettelse. De har ikke fått godkjennelse, men SEC, så det er de amerikanske reguleringsmyndigheten på hva som heter Securities. De har sagt at dette blir utsatt en stund. I midlertidig avslag, da. Vi kaller det det. Det er masse diskusjon. Hva vil skje hvis og når? Det vil nok sannsynligvis Det er stor sannsynlighet for at et slikt fond vil bli akseptert på et eller annet stadion, fordi det er diskusjoner innad i SEC og mange er uenige i avslaget. Men hva vil det bety for bitcoin, da? Det betyr jo for det første at det du kaller institusjonelle penger, altså store penger, vil kunne komme inn i bitcoin på en lovlig måte, uten at du trenger å kjøpe bitcoin. Du kan ikke kjøpe eller selge bitcoin. Du kan bare kjøpe og selge ETF, altså andeler i fond. Og om det er en bra eller en dårlig ting, det er folk i bitcoin-verdenen voldsomt uenige om. Kan si bitcoin-puristene vil jo ikke ha dette her. De vil jo ikke ha denne type penger. De som er litt mer forretningsorienterte og som ser helst at bitcoin-kursen stiger en god del, de ønsker jo slikt velkommen. For kursen vil helt klart stige. I det øyeblikket første fondet blir godkjent, så vil bitcoin-kursen går opp ganske mye òg. Ja, dagens opsjonshandel er ganske strengt avgrensa. Da er vi på konklusjonen i dokumentet. Dette var jo kjent. Digitale signaturer er viktige, men ikke, det er nødvendig, men ikke tilstrekkelig for å løse det som er hovedproblemet her. Double spending. Der er det denne her såkalte arbeidsinnsatsen. Proof of work. Du må bevise at du har lagt mye energi i å sikre nettverket. Det er det som hindrer dobbeltbruk av valutaen. Så er det laga så enkelt som mulig, fordi det skal kreve minimal vedlikehold. Fordi du ikke har noen sentral eier her. Det er ingen som eier bitcoin. Og det er jo litt på samme måte som fri programvare. Si,
Litt ulike modeller, da. Men ofte er det litt uklare eierforhold. Men det er ikke noe selskap så stort sett som Eigil har ansvar. Så derfor er det mye frivillighet inne i bildet. I Bitcoin sitt tilfelle så er det tre-fire heltidsutviklere som ikke er tilsatt av Bitcoin. For hvem skulle det da være? De er tilsatt av MIT. Altså ja, de kjenner MIT. Blir betalt av noen prosjektmidler i et av programmene som MIT kjører. Det heter forresten Digital Currency Initiative, DCI. Og det er en del av Hallo, ja. Og det er en del av ja, de har jo en kjent lab på MIT. Står nå litt stilt nå, da. Men husker de hva den heter? Ja, iallfall. Det er en del av den laben, da. Der sitter det tre, tror jeg, tre-fire utviklere som har ansvaret for å oppdatere bitcoin-programvaren når det er full eller tilstrekkelig enighet om det. Da kommer det forslag om forbedringer. Det er jo et system for hvordan det skal håndteres òg. Kanskje vi skal se på det. Men dette er jo mer utvikla rett, altså det er ikke så viktig. Men iallfall så blir omtrent så fungerer det omtrent på samme måte som oppdatering av internett sjøl. Et system for hvordan du foreslår endringer. Så er det mange som ser på det. Gir dette mening? Kan du vise til en pilot som har der du har koda dette, og fungerer den? I så fall så kan det hende at han går til neste steg, og så er det masse mange runder. Og så til slutt så blir det lagt inn i programvaren. Slik er det med bitcoin òg. Det er en lang prosess, og det er mange som skal se på det. Jf. den feilen som ble funnet nå i september. Det viser jo hvor viktig at det er treghet i slike prosesser. Det er mange som bør inn og se på slike ting. For det er store verdier som står på spill. Hvis du roter dette til, så kan det bli ekstremt kostbart. Ja, dette med én CPU, én stemme, det var jo slik i starten, da, sant? Når hver og en hadde sin PC, var full node, drev òg graving på PC-en. Da var det greit. Én PC, én stemme. Én CPU, én stemme. Slik er det ikke nå lenger. Nå er det arbeidsdeling. Men likevel, konsensussystemet består jo, da. Og er jo da grunnlaget i bitcoin og alle andre lignende system. Og konsensussystemet, litt sett med regler. Altså reglene er da koda inn i programvaren. Og så er det de som kjører programvaren, som sikrer at reglene blir fulgt. Og sammen med disse her graverne, graverlaugene, så sørger de for at systemet går etter intensjonen. Og så lenge mer enn halvparten er ærlig her, så går det bra. Det er jo på en måte ikke store krav. Da. Tenk deg hvor mange idioter finnes det i det her er jo ingen, da, men tenk Ta 100 personer, sant? Du finner en eller to drittsekker ofte. Men sannsynligheten for at mer enn halvparten er drittsekker, er jo ikke voldsomt stor, da. Og det er jo sant, så du kan si at det burde ikke være vanskelig her å oppfylle kravet. Minst halvparten ærlig. Dette går så smurt. Men så er det at det er jo teknologi inne i bildet her, og dette med å kjøpe systemet. Det blir kanskje vanligere i den vanlige verden òg. Manipulering, kjøp og stemme, det er nok ikke helt fremmed her heller. Sannsynligvis at den halvparten der, du kan komme nærmere der enn du egentlig ville tro, da. Så det er jo da Og navnet på den konsensusen, det regelsettet i bitcoin, det er Nakamoto-konsensus etter oppfinneren.
Helt til slutt i dokumentet så er det oppgitt referanser. Dette er jo skrevet som et vitenskapelig, så en vitenskapelig artikkel. Dette er ikke alle, men dette er kanskje de viktigste referansene. Det er til en, tror det er kineser, som lanserte ideen om noe som heter Be Money. En god del år før bitcoin. Og så var inne på en del viktige ting her, blant annet dette her med at hele nettverket må vite om alle transaksjoner. Alle må vite alt, og samtidig så må du skjule en del viktige ting. Da beskrev han. Adam Back, han setter på en måte det her proof of work i system. Og proof of work var to kvinnelige forskere som lanserte tidlig på 1990-tallet. Kvinnen er ikke helt Og for alt vi vet, så er Satoshi òg kvinne, sannsynligvis. Så selv om det er voldsomt mannsdominert her, så er noe av grunnlaget for bitcoin Det er òg kvinnelige forskere som har De er jo ikke løfta fram, da. Det er jo Ja, en annen ting. Adam Back, han var på konferansen i Riga, en engelsk mann. Han lanserte det som heter hashcash, der han viste hvordan du kan bruke proof of work til å sikre Han ville jo sikre e-post, da, mot spam. Hvis du var nødt til å gjøre en liten regneoperasjon for å få sendt ut e-posten din, og sender du 1 eller 10 eller 50 e-poster, ja, kanskje det tok et sekund ekstra, mindre enn det. Sender du 1 million eller mer e-poster, så får du problem. Og det var det han tenkte, men det ble jo aldri innarbeidet. Dessverre, kan du si. Det var et bra forslag til løsning på det store spam-problemet. Det ville blitt dyrt å sende e-post med den metodikken der. Så er det flere referanser til Haber og Stornetta, og det går på tidsstempling mye av det. To forskere som har gjort mye viktig arbeid på tidsstempling, bruk av hash-funksjoner, kombinasjon av tidsstempling og hash-verdier, og sånn viktig det er. Og så er det jo dette med Merkle-tri, da. Ralph Merkel, som er en Og fortsatt oppegående. Alle disse her, jeg tror alle disse her lever, jeg. Det er ikke så lenge siden. Ralph Merkel, han er still going strong. Og Merkel-tri er òg viktig her, da. Viktig del av bitcoin. Det er flere referanser, men dette er kanskje det viktigste, da. Det var dokumentet. Det er mulig at vi har brukt for mye tid på det. Jeg vet ikke hvor de sier jeg. Nå er det bare 3 minutter igjen, så jeg tror kanskje vi stopper der, jeg. Og så får vi heller akseptere at vi ikke kommer Vi kommer nesten ikke halvveis engang. Men jeg vil bare understreke på nytt her. Det er så viktig å forstå dette her. Og gjør de det, så kan de mer enn 99% av de som kaller seg blokkjedeeksperter. Garantert. Alle de jeg har snakka med, de fleste har ikke lest dette. Ja. De fleste har ikke forstått essensen i teknologien. Og dermed så får du òg mange merkelige påstander og slutninger. Så hvis de skjønner dette, da er de ganske bra rusta. Nå kan de bli nesten hvor de vil innenfor kryptoverdenen. Ja. Vi fortsetter i morgen, og så skal vi komme gjennom resten. Da går vi løs på full klient, full node. Så takk for i dag.